Altså, Knudsen, skal du på langtur? Jeg har tenkt meg på fjellet, ja. En skikkelig elektrisk bil her. Kom inn. Hva er det som egentlig er forskjellen på en elektrisk og en vanlig bil da? Det er at vi kjører på strøm, så kjører vi rent. På som batteri da? Kjører på batteri, ja. Men hvor langt kan du kjøre med et sånt batteri da? Akkurat det her er ikke så veldig langt fra en gammel bil. Det er en veteranbil. Den er i hvert fall 10 år gammel. Så ca. 7 mil er svaret. Hvorfor kjøper du ikke ny bil da? Ja, det koster for mye penger. Få det hjem til Norge. Avgiftene her ødelegger den muligheten. I dag i hvert fall. Hvor fort går det an å kjøre med en sånn elektrisk bil egentlig? Denne her går 90 km i timen, og de som vi kjører i Tyskland i dag, de går 120. Men det kan du kjøre faktisk 17 mil, kanskje mer med, per lading. Hvordan ser det ut inni bilen i forhold til vanlige biler? Inni bilen så har du vanlig ratt, du har gir, du har clutch. Ingenting er forskjellig, det er bare litt andre instrumenter som du fort vender deg til. Vi må få med oss en politiker på en kjøretur. Dette her er altså en sånn elektrisk bil, og den forurenser ikke. Og den er jo egentlig ganske lydløs da. Hva synes du om den bilen her da? Den går jo stille og rolig, og det er jo, du har ikke kjørt så lenge inn, så det er jo vanskelig å si om det er en hva slags bil det er på så kort tid, da, men jeg regner med at jeg blir litt bedre kjent med den etter hvert som vi kjører en tur nå. Mm. Du er jo med på å bestemme hva skattepengene våre skal brukes til, og da lurer jeg egentlig på, hvorfor må de som kjøper en sånn her bil betale 100 000 i avgift til staten? Den bilen som vi kjører nå tror jeg nok at vi ikke skal ha noe avgift på, men det, jeg tror nok det er nødvendig å se da, hvordan vi kan løse problemet med å lade opp batterier og slike ting, før vi, da skal jeg svare som en politiker, før vi da tar stilling til hvilken avgift den eventuelt skal ha på en slik bil. Men jeg mener, når du legger på 100 000 kroner på en bil, så er det veldig mange som ikke har råd til å kjøpe den bilen. Da er ikke det litt dumt da, nå som den bilen her er miljøvennlig? Jo, det er det jeg sier, at vi må nå prøve hvordan denne her bilen fungerer, og sånn som å kjøre i byen i Oslo, så tror jeg at dette kanskje kan være en løsning i fremtiden, og så da får vi se på avgiften. Foreldre håper at Stortinget kutter ned avgiften på de nye miljøvennlige bilene. Politikere bestemmer mye rart nå for tiden. Ja. For eksempel her i Oslo så har jo kommunen kjøpt et resirkuleringsanlegg der søpla blir hentet og sortert i flere grupper. For eksempel papir, metall og glass. Så lager de nye produkter av det gamle papiret, metallet og glasset. Og dette er bra, men staten skal ha 20 millioner kroner i avgift. Fy, så er det noe så dumt!